Hallo folkens, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Enorvin, og endelig så har jeg fått tak i meg en ny telefon. Det ble iPhone 6S, så det er jeg super fornøyd med. Vi skal ta og spørre et mobilspill i dag som heter Bloons. Jeg håper virkelig at det er veldig mange av dere som har hørt om det, og som har veldig lyst til å se det igjen, for jeg vet at det har vært veldig trendy på YouTube kanskje et år siden, tilbake kanskje, cirka. Men uansett, hvis du vil ha mer av Bloons, så ta gjerne og legge en tommel opp, og la meg få vite det i kommentarfeltet. Det har i hvert fall vært kjempekult. Så vi tar bare og kjører på her nå. Jeg er bare i level 23. Jeg er ikke noe høy level, så vi skal ta og trykke på play. Vi skal ta og ta et nytt game. Jeg har sikkert spilt det fra før av, siden jeg bruker å spille Bloons egentlig hele tiden. Og så begynner jeg å dø, og så bare quitter jeg det. Så gidder jeg å spille mer, rett og slett. Men vi kan ta, skal vi se, vi kan ta Monkey Lane. Kan vi ta på medium. Ok, men da i hvert fall, da tar vi og kjører på. Jeg skal da ta og plassere en Ninja Monkey, for jeg digger å bruke dem. Det som strategien er, at jeg bruker veldig masse Ninja Monkey og kanoner, for jeg synes de gjør mest skade og sånn. Hvis noen av dere har noen tips, så ta gjerne og kommenter det også. Men jeg liker spesielt Ninja Monkey, og får utnyttet radiusen til en ganske godt. Så skal vi se, skal vi ta, skal vi få kjørt på litt her nå. Skal vi se, litt hastighet må det gå her da. Så skal jeg selvfølgelig ta og oppgradere den inne munken her etterhvert, som ballongene begynner å bli litt mer sterkere. Det skal vi se, jeg tror kanskje på hard, eller medium spiller kanskje nå, det tror jeg er på 63 leveler, så det blir ganske vanskelig jo ikke lengre leveler kommer. Så det blir utrolig spennende. Skal vi se, jeg skal bare ta og grinde masse penger her. Nå har jeg satt en Monkey oppi der, sånn at den kan skyte den som kommer rundt der, sånn at den skyter liksom absolutt alle sammen som kommer rundt. De har ikke, nesten ikke en sjanse til å komme seg ut i gang. Og så skal jeg selvfølgelig også sette en, skal vi se, den må jeg ta og sette, skal vi se, den må jeg sette cirka der. Sånn vet du, nå vet du, det er en veldig fin plass. Ok, men jeg har i alle fall en apekatt der. Det synes jeg er kjempebra. De tar sitt, de gjør det. Jeg skal også ta og plassere ut den her, så den markerer cirka. Skal vi se, jeg kan ta den oppi, jeg kan ta den der, og jeg kan ta den der. Jeg føler en liten sånn kombo. Nei, vet du, jeg tar og setter den oppi her, jeg tar og gjør det sånn, tar absolutt alt sammen. Supert. Ok, kjempebra, da kjører vi på. Nå skal vi ta grinden, så skal vi kjøpe hvor mange jeg kanskje skal ta og kjøpe en eller to ninja på te, og så skal vi ta og kjøpe en kanon, så får vi ta bare blæst og vekter her. Ballongene med sånn, hva heter det, med sånn metall over seg, sånn ikke Ninja Monkeysen kan ta og ødelegge. Ok, men ballongene er fortsatt blå. Det kom grønnest da, men for så vidt så er de ganske blå nå. De klarer, altså den første apekatten, den klarer faktisk å ta den på sted. De trenger litt hjelp, nå skjønner veldig mange, men det tror jeg skal bli en ganske stor lettmatch for dem. Det blir det, supert. Der da, to ballonger, flere grønne, ok. Nei, men det går fint, det går veldig, veldig bra. Skal vi se, nå skal jeg ta og plassere ut en ny ape som skal opp i... Ah, Johanne, jeg må ikke se meg snap nå. Åh, herregud, Johanne, ikke se meg snap. Jeg skal ta og spille nå. Ok, sånn, den skal opp i... Skal vi se, hvor skal jeg sette den nå? Her kanskje, det fungerer vel her. Fungerer den ikke, ja? Jo, det er sikkert det. Supert, vi kjører på. Så blir den skadet litt annet, så kommer den dit. Og så vil jeg ha den helt nederst borte der, tenker jeg. Den kan jeg vel ta og sette plasser ut med en gang. Den kan jeg ta her kanskje. Ja, det fungerer vel ganske bra det. Og så kan jeg bare ta og kjøpe en kanon, og så skal jeg begynne å oppgradere alt sammen. Det som jeg også synes er utrolig bra med ninja-apene, er at de er veldig, veldig kraftige. De skyter utrolig kraftige sånne shurikens, som de heter. De tar også sånne kamo-ballonger, sånn som er liksom med sånne kamuflasje-ballonger, som andre ting ikke, som andre ikke kan skje, andre sånne karakterer, eller hva man skal kalle dem. De kan ikke skje de kamo-ballongene. Skal vi se, unlock fire, ok, greit, jeg bruker ikke så veldig mye den boomerang egentlig ikke. Men her er det man snakker om, vet du, de ballongene med metall på, det trenger jeg kanonen for. Ok, skal vi se, du skal bli oppgradert, sånn, du skal få en liten oppgradering, og det har jeg ikke råd til. Men det her blir bra, vet du, det her blir superbra. Jeg trenger også bigger bombs til den der, den får jeg veldig snart også, den fikk jeg der. Supert, og så skal du oppgradere med en sånn masse frags og moba og hele pakka. Så de her snakker vi om denne ballongene der, de tar ballongene. De går kjempeenkelt, med en gang kanonen setter fingeren på dem, så ødelegges dem, og da kan Nina ta dem lett ut. Det er strålende, de kommer ikke langt heller, vet du, de gjør ikke det.
Og siden jeg er utrolig fisefin, så må jeg vel ha en kanon til. Jeg må sikkert ha to kanon til etter det også. Ta den der. Og må sikkert ta og kjøpe en til. For det kommer jo sånne store ballonger etter hvert borte her også. Så jeg må vel ha noe skikkelig firepower, skulle jeg si. For å ta dem ned. Skal vi se. Ja da, kompis. Ja da. Nei, ikke boomerangen, nei. Jeg skal ha kanonen nå. Skal kanonen... Skal vi se. Jeg skal ha den der. Supert. De kommer ikke langt også, bare kanonene der, de gjør så mye skade at de kommer ikke langt ballongene heller. De er mer rett og slett ødelagt før de kommer til den første tunnelen. Det er helt sykt, det er helt crazy. Skje dere da, altså de rekker ikke å komme seg til nesten midten, altså nå kommer de, vet du, noen enkelte ballonger, de kommer seg til den første tunnelen. Det gjør de. Men vet du, de ballongene her, de som går sånn en etter igjen, de kommer ikke seg langt over i det hele tatt. Det er helt crazy. Det er helt sykt. Skal vi se, skal jeg bare ta opp den til double shoot, så den kan ta enda mer skade. Men det gikk fint på stedet her, det går fint, de kommer seg ikke så veldig langt egentlig, men jeg trenger vel. Jo, nå begynner jeg å komme seg litt lenger, vet du, nå begynner jeg å komme seg lenger. Så jeg trenger sikkert en del flere sånne ninja-apa, altså. Jeg gjør det. Jeg kan vel faktisk ta og kjøpe meg en sånn super monkey. Det er vel kanskje veldig greit å investere, tror du ikke det? Så jeg kan sette en, skal vi se, hvor en grei plassering den da, oi sånn, så det er forståndig den. En grei plassering er vel sikkert, skal vi se, jeg føler, det er ikke noe vits å sette den her, vet du, jeg føler at, skal vi se, jeg føler at, her er en ganske fin plassering, for da dekker den en del områder, det gjør den, supert, så setter vi den der, og så kjøper vi en laser tingetang. Nå kommer første ballongen igjen. Første ballongen klarer seg veldig langt, men klarer seg ikke så veldig bra når den der super monkeyen kom. Plasma blasts, det kan være kanskje greit å kjøpe. Men jeg føler faktisk vi tar og trenger noen mer ninja apa, så det kan gjøre litt mer skade. Så jeg gunner på med enda en apekatt, den skal få lov til å stå helt nederst her egentlig. Så den skal få lov til å ta ut hvis det kommer noen ballonger som nærmer seg slutten, nærmer seg mot målet, skulle jeg si. Så her da, her kommer den til ballong, den klarer jeg ganske lett match nå når jeg har innenfor apekatta og den her supermonken min som er oppdatert. Det er supert, skal vi se, du må ikke få la den der komme så lenge. Nei, ok, den kom ikke så veldig langt, jeg tror den skulle komme lengre, men den gjorde ikke det i det hele tatt. Og jeg gainer jo å få masse peng, liksom. Altså, hallo, cash money flow. Det er easy da. Det er rolig. Får jo peng så det synger etter, vet du. Det er helt crazy. Epic range, what the actually shit. Det var seriøst langt, ass. Epic range, den var syk, ass. Den var seriøst syk. Til du skyter med peng på rekamo-ballongen her, da. I det hele tatt, egentlig. Men her, vet du. Ballonger og ballonger og skjerm har ikke en sjanse, vet du. Med dere greiene her. Har ikke en sjanse. Robomonkey og plasma blast. Jeg har så prøvd den robomonkeen, egentlig. Til den tjener jo så mye peng at det synger, da. Skjer dere da, rolig da. Rolig kommer pengene tjene. To ballonger, det klarer vi ganske lett. To ballonger til, skal vi se, det klarer vi også ganske lett. Det er overraskende altså, jeg synes det her er veldig overraskende. Synes det her er kjempebra, jeg synes det er kjempeartig også, forresten. Blonjitsu, oi jeg har fått enda ny level, det må jeg ta prøve ut, det må jeg ta prøve ut. Skal vi se, 2007, fytti katta. Unlock 4 tire. Ninja Monkey, Sabotage, after last for turning Sabotage, and... Ah, ok, den kan vi ta og prøve ut. Jeg kan ta og prøve ut Blood Duty Teparapautam, eller noe sånt kan det hette. Den kan ta og prøve på den her. Åh, steke, det blir sånn kinesiskaper her. Så kan jeg ta og upgrade close, ok. Nei, fy flate! Nei, hva er det her for noe? I alle dager, hva er det her for noe? Kamelonga? Nei, de skjer ikke. De skjer ikke. Kødde du med meg? Jeg var ikke klar for den der. Fytti katta. Den der var jeg ikke klar for. Den der kom seriøst. Den kom så overraskende på meg. Den der var seriøst ikke klar for i hele tatt. Jeg trodde den var bare sånne vanlige metallblonger, men det var ikke. Fytti katta. Og den, ingen reagert. Fytti katta også. Det var seriøst sykt også. Det var seriøst sykt den raskeste døde jeg noen har hatt. Men yes, jeg vant dessverre ikke i omgangen her, men ønsker du å se mer, så har jeg vært kjempeglad om du kunne legge en kommentar, ta gjerne og legge en tommel opp, ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, så er det to ganger, jeg er trøtt som bare det, for jeg er sliten, ok, jeg har vært i Oslo, jeg har vært på jobb, jeg er sliten, folkens, jeg må vel lov til å være sliten, ok?
Men i alle fall, vi snakkes i morgen, forhåpentligvis med en ny video. Ok? Ha det bra.